Where's Bill? So I'm snapping lose control. Girl, can you distract me? Let me know. Norwegian route 608 til Bergen. Vi blir forsinket frem til klokken 10.50. Vi beklager forsinkelsen. Så setter vi opp folk i selve inngangen da, og passer på at de ikke går inn før ting er klart. Ja, det er så bra ut. Det blir litt drippet. Sykt bra. Vi lar være med på en rundtur rundt skoen kanskje eller noe sånt. Ja, sånn er det. Ja. Kult. Kult. Spent a lot of days on the front line, rhyme shit hurt. And I ain't gonna wait for no dotted line to sign to do me dirty. I ain't got no time to stop, no time to stop. Fy faen! Jeg så bare at jeg skulle på tråd kort over 15. Ja, og så skal du si på 15. Er det med at jeg alltid må sitte gjennom hele? Ja, ok. Where has he been? Moving shit solo, just know I don't care to meet friends. Fear once I got it, the logo psychotic. And look in my pocket and data reaching. Don't wanna trust, everyone's always so sus. Hope I'm prepared for the end, but I swear we gon' win. I ain't never gonna fail. Så det er på begge sider? Nei, Vi er så stor av det som er nå. Hallo! For meg så er det sånn at for å få til noe, så er det to faktorer som på en måte er grunnlaget. Og nummer én, så handler det om at man må være i posisjon når muligheten byr seg. Og nummer to, så er at man faktisk må tørre å starte. Er det en ting jeg har egentlig lært av min far, som er hans leveregel, og det er at det er ikke hva som skjer, men det er din holdning til og tolkning av det som skjer. Nå gjelder det å få oppmerksomhet og brukere. For uten brukere på jobb, eller oppmerksomhet generelt, så er jo faktisk jobb like mye verdt som en idé. Så jeg ønsker egentlig bare takke for at jeg fikk lov til å komme. Det var veldig hyggelig. Da tenker jeg at jeg starter med det. Mitt navn er som jeg sier, det er Dan Mario, det er Dan Mario Røyan.